Vi blir bombardert med slike oppslag I media nesten hver uke. Og man kan nesten tro at alle mosjonister vil få en eller annen form for hjertesykdom, bare de trener nok. Men det farlig å trene? Jeg heter Gard Philip Gjerdalen, jeg forsker på hjertet til norske fotballspillere. Denne sliden viser at problemstillingen egentlig todelt. Vi må skille mellom det som skjedde med Dale Woen, altså plutselig hjertedød hos unge, og rytmeforstyrrelser. Rytmeforstyrrelser kommer når man har trent I mange år, og dette typiske forsider, ikke sant? Plutselig hjertedød hos unge skyldes aldri aktivitet alene, men oftest en kombinasjon av aktivitet og en bakenforliggende årsak. Det finnes flere slike bakenforliggende årsaker, og fra en amerikansk studie av 1435 dødsfall, så viser det at kardiomyopati, som kommer opp her, det den vanligste årsaken. Kardiomyopati en samlebetegnelse på mange sykdommer som gir litt større hjerte. Medfødte hjertefeil og betennelse I hjertemuskelcellen andre vanlige årsaker. Og man kan faktisk forebygge plutselig hjertedød hos unge dersom man leter etter slike feil. Ved systematisk screening og diskvalifikasjon av utøvere som har slike hjertefeil, så kan man redusere hyppigheten av dødelighet. Men problemet at I studier så har vi 1 til 2 dødsfall per 100 000. Og la meg illustrere dette. Det kommer 100 prikker på sliden der. Hver prikk representerer 1000 individer, og vi skal finne en person som skal dø. Det nåla I høystakken. Og problemet at vi I 20% får falske positive. Det vil si at de feilaktig får diagnosen. Du har noe galt med deg. Jeg tror ikke det 20 sekunder. For dere som sitter I salen her, så dere stort sett over 35. Så vær så snill. Plutselig hjertedød hos unge gjelder ikke dere lenger. Så dere burde heller kose dere I et sånt terreng og gå mil etter mil på ski. Men da oppstår det andre problemet. Rytmeforstyrrelser. Og det nemlig sånn at I 2010 publiserte Grimsmo og medarbeidere en studie på birkebeinere. Den studien sier at eldre menn som trener mye, de har litt høyere risiko for å få atrieflimmer sammenlignet med utrente eldre. Studien veldig god den. Det bare det at designet tillater dem ikke å si noe om årsaken til atrieflimmer. Så hvis du befinner deg på denne trappa her I en midtlivskrise, du 40 år, skal du ta trappa til venstre og gå opp og kjøpe deg en dyr sykkel, dyre langrennsski og litt økt risiko for atrieflimmer? Eller skal du ta trappa til høyre og der blir det burger og sofaen? Så kan du I hvert fall trøste deg med at det ikke den største forskjellen I risiko for atrieflimmer som gjelder. Fordi at den forskjellen på 13% og 10% når du 75 år, det ikke så stor forskjell. Derfor trenger vi mer forskning på atrieflimmer. Og det man vinner, det bedre helse, økt livskvalitet og 2 til 8 år lengre levetid. Jeg har studert fotballspillere, 695 stykker I tippeligaen og dekoligaen, og vi har sett på hjertene deres. Vi har gjort en ultralydundersøkelse av hjertene deres, og vi har gjort EKG og litt demografiske data. Og I all hovedsak så studerer vi fysiologi. Altså hvordan hjertene deres fungerer normalt. Dette et ultralydbilde, og dette en skisse av et hjerte. Her har dere høyre side av hjertet, dette venstre side av hjertet, her har vi forkammerne, og dette hjertekammerne. Så vet dere hva jeg snakker om når jeg snakker om hva jeg driver med. Vi har funnet at folk som trener får større muskler. Hva nyhetsverdien I det? Men vi har også funnet at de får betydelig større atrier, Og det kan være en mekanisme som gir atrieflimmer. Men vi har heller ikke muligheten til å si at det bevist. Så vi trenger mer forskning på sånne mekanismer. I tillegg, I norsk tippeliga, så har vi ganske mange afrikanske fotballspillere. Folk som rekruttert rett fra Afrika. Og de har faktisk større og sterkere muskler enn ikke-afrikanske fotballspillere. Faktisk så store muskler, at det går på bekostning av kammeret
inni der, og det kaller vi konsentrisk remodellering, og noe vi finner hos folk med høyt blodtrykk, og hos folk med kardiomyopati. Så vi trenger mer forskning for å definere hva som normalt for afrikanske fotballspillere, ellers vil de bli diskvalifisert som falske positive. Til slutt så har vi sett på ultralydmål på hjertefunksjon, altså hvordan hjertet fungerer. Vi finner at idrettsutøvere har større og sterkere hjerter, men de har ikke noe superhjerte, de har ikke noe raskere hjerter. Hjertemuskelcellene oppfører seg helt normalt. Dette klassiske bildet som viser de positive effektene av fysisk aktivitet laget av Strømme på 80-tallet. Og det finnes mer og mer forskning som beviser, underbygger disse punktene. Men det hører vi ikke noe om i media. Det ikke forsideoppslag. Så for opps... Nei. Denne grafen viser effekten av trening mot helsegevinst. Dere ser her borte at litt og moderat trening, det kjempebra. Men dette ser ikke så bra ut. Toppidrettsutøvere, de har en tendens til å presse seg veldig hardt. Og det trenger ikke bare være sunt. Så sånn for å oppsummere helt til slutt. Idrettsutøvere, de får større og sterkere hjerter sammenlignet med utrente. Det farligere å la være å trene enn å trene. Plutselig hjertedød og atrieflimmer relativt sjeldne tilstander. Og usannheter som blir gjentatt mange ganger, de blir etter hvert sannheter og fakta. Men de ikke det! Takk for meg.